Det er ikke daglig kost å møte en fergemann som har nesten 48 års fartstid over Hasselfjorden med ferga mellom Melbu og Fiskebøl. Og du, Ove Abelsen, du har vært med her fra første stund. Ja, jeg var med her fra første dag. Vi kom utover med Fiskebøl og startet opp sambandet her. Hvordan var det med den første ordentlige ferga over Hasselfjorden i 1967? Hvordan var trafikken den gangen? Ja, så det var jo en stor ferga, sa de jo, da Fiskebøl kom og tok 20 biler. Og første turen vi gikk fra Melbu, da jeg husker jeg så godt, da hadde vi 8 personbiler med oss. Og det var stort sett reisende som hadde tatt hurtigruta til Vesterålen. Og tok da ferga av det nye sambandet hjem til Svolvær og til Svolvær. Følte du at det var veldig stort å få et ordentlig fergesamband over Hasselfjorden den gangen? Det var jo et stort samband. Og det var jo stort at det ble fergeleie og ferga kom til Melbu og trafikerte mellom Melbu og Fiskebøl. Og denne ferga, den heter jo Fiskebøl og gikk jo i fart i veldig mange år før den liksom forlot Hasselfjordbassenget. Ja, hun gikk jo i fast rute fra i 67 til i 74. Da ble hun erstattet med ferga Melbu, så da kom. Men hun var jo her ute som suppleringsferga på somrene. For det visste jo snart det at Melbu ble jo også i minste laget når sommertrafikken sette inn. Du har jobbet veldig lenge. Jeg nevnte innledningsvis nesten 48 år. Kan du fortelle hvor mange egentlig år du har eller uker? Nei, altså vi satt og gjorde et overslag over her med han skipperen, han Roy Kristiansen, så sa jeg det for artighet at har jeg mange turer over Hasselfjorden? Ja, så begynte vi nå fra dag 1. Ja, du er antagelig kommet i nesten 100 000 sånn, turer over fjorden. Men Ove, du er jo passert 62, har fått sjømannspensjon. Hvorfor sluttet du ikke når du ble 62? Nei, jeg følte det at helsa var i orden og jeg var frisk, og det er det her å få lov til å være i laget folk. Det er jo en del av livet, så jeg tror det er godt for mange i stedet for å gå av og sette seg med bordet igjen, eller gå og sette seg på kaféen. Ja. Men nå har du satt gitt beskjed til selskapet du jobber i, at du slutter nå om noen få dager. Ja, jeg har sagt opp, og nyttårsaften blir den siste arbeidsdagen her ute, og den siste klokka 4 fra Fiskebøl til Melbu blir vel den siste turen. Hvordan har det vært å jobbe på fergen? Det er forskjellige ferger, alt fra den lille Fiskebøl, eller Fiskebøl-ferger som var først inn fra 1967, og så ble det Melbu, og så ble det ja, kanskje Møysand og en del andre ferger innimellom. Fra Melbu så var det jo en god del innleide ferger, på grunn av at de ikke hadde så store ferger selv. Og de fikk jo ikke bygge ny båt før i 93. Det var jo Vestlands Trafikklag som åpnet sambandet her ute. Men så gikk det da over til Nordtrafikk. Og de fikk jo bygg da i 93 Møysalen. Og den trafikerte jo her helt til Lofast. Eller til sommeren etter at Lofast åpnet jo om høsten. Og så trafikerte hun til neste sommer. Men du har jo vært ansatt i mange ulike rederi. Selv om det er samme, la oss si, fart over Hasselfjorden, så er det mange ulike rederi som har betjent dette sambandet. Nei, egentlig ikke. Det var Vestlands Trafikklag som fikk sambandet. Og det ble jo da omdannet til Nordtrafikk. Ja. Og den dagen Nordtrafikk opphørte, så selgte jo de til Veolia. Så er det et europeisk selskap med busser og båter over hele Europa. Og så ble det jo en gruppe i det her Veolia som da gikk ut og dannet det her Boreal-selskapet. Så det jeg føler jo for og har følt for bestandig, det er jo Vestlands Trafikklag og Nordtrafikk. Ja. Men nå på tampen av din fergekarriere, tenk du litt tilbake på alle de årene som du har vært
vært med ferger med forskjellige mannskap, og det er sikkert godt kameratskap ombord. Ja, det må jeg jo si det, for ifra vi som begynte her ute, så er jo jeg det eneste igjen ut av de. Og jeg har jo vært i Vragen masse folk, og det er jo jævlig folk alle sammen. Men du, din filosofi det er at selv om du har passert denne kunne gå av tidligere, så er det å være i aktivitet og gjøre noe, treffe folk, det betyr en del. Det betyr veldig mye å treffe folk. Og det artige er jo det at man treffer jo igjen folk, så man, ja, det er jo 10 år og 20 år og 30 år siden man treffet første gang, ennå så er de her og reiser. Og jeg ser jo på, bare sånn så på folket, så på Strandlandet, så vi sier Strandstadiet. Nå er det jo blitt mange generasjoner siden jeg treffet foreldrene deres. Så det er jo vokst opp en masse generasjoner siden da. Det er jo artig å se. Ja. Så du har fulgt med utviklingen. Du vet hva slags, ja, du kjenner en god del folk på begge sider. På begge sider, ja. Ja. Vi som er utenforstående, vi tenker jo kanskje på ferger, det går jo opp og fram flere ganger per dag. Det blir ikke kjedelig? Eller rutinemessig? Ja. Eller hvordan? Jo, rutinemessig blir det jo. Ja. Men kjedelig til sine tider, som alt annet arbeid, så har du jo dager, så det her er ikke fullt så artig, så det egentlig skulle ha vært, men sånn jamt over, så har det vært en veldig grei arbeidsplass. Det har vært en trygg arbeidsplass. Ja. Men hvordan er det for noen år tilbake, en hektisk sommersesong med masse biler, fergekø og det hele? Hvordan opplevde du det, at køen var kanskje flere hundre meter lang, og vel så det? Ja, vi var jo Nord-Norges største fergesamband. En stund, og når køen sto bort til Statoil-stasjonen, så var det jo ikke like artig bestandig. Det var jo en del, ikke en del, men mye kjeft å få, men det er klart det at det fann jo inn det ene øret ut det andre. Så du kan jo ikke legge så bløs deg opp og si at du kan dra på den ene og den andre plassen. Det kan jo ikke gjøre det, men jamt over så har folk vært veldig veldig fin, og det har vært artig å tro folk. Men du har vært med å løfte biler og jekke dem på plass slik at du skulle få mest mulig biler med. Ja, i Fiskebøls i tid og Melbos i tid, så da var det å få mest mulig med, og da var det å ta i støttfangeren og i skjermen og flytte ut til CS, og alle var jo ikke like begeistret for det. Særlig når sommertrafikken kom med biler nedlest av bagasje, så var det mye hepsing opp og ned før vi klarte å få litt lett på dem. Nå, bare noen få dager til du har siste vakt, er du glad, eller er du vemodig, eller er du, hvordan føles det? Nei, jeg må jo si det at jeg er jo vemodig, for jeg er nå så ganske 70 år, og jeg føler meg jo ikke som en 70-åring, hverken i sinne eller i sinne, som de sier. Så det vil jeg si, det blir vemodig når jeg går på land. Men du har litt å gjøre bort på Bønes, der du bor til daglig. Du har noen litt gjøremål, selv om du går av ferga. Ja, jeg har noen sauer, en 30 sauer, og jeg får jo heller gå i fjøsen og prate med de når jeg ikke har noen å prate med på ferga. Men da får vi bare ønske deg lykke til i videre, la oss si, ikke ombord i ferga, men som ordentlig pensjonist. Ja, jeg takker jo for det. Men jeg har jo sagt til de her farene at jeg skal ta utklarering på nybåten, så hvis dere nå trenger en mann, så kan dere nå ringe. Jeg skal ikke si nei hvis dere spør meg. Det skal jeg nå ikke, for det kan jo være artig å komme på arbeid igjen. Det var klar beskjed fra han Ove Abelsen, fergemann ombord i bilferga Sigrid.